Velkommen til gudstjeneste fra Finnsnes kirke, andre søndag i påsketida. Vi har akkurat feiret første påskedag, og også denne søndagen står i oppstandelsens lys, der vi skal høre om Jesus som møter Simon Peter på stranda. La oss være stille for Gud. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Oppstandne frelser, Jesus Kristus, du rekker hendene mot oss når vi tviler. Vi ber deg, gi oss tro når vi ikke forstår, så vi kan leve i lyset av din oppstandelse og tilgi vårt eget og andres svik. Du som med din Far og den Hellige Ånd lever og råder, en sann Gud, fra evighet til evighet. Amen. La oss nå legge av det som tynger når vi bøyer oss for Gud og bekjenner våre synder. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste, med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg mine synder, for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din Hellige Ånd. Ære være Gud i det høyeste. Det står skrevet hos profeten Jeremia. På den tid, sier Herren, skal jeg være Gud for alle Israels slekter, og de skal være mitt folk. Så, sier Herren,
Det folket som slapp unna sverdet, har funnet nåde i ørkenen. Israel skal dra av sted og finne ro. Fra det fjerne viste Herren seg for meg. Med evig kjærlighet har jeg elsket deg, jomfru Israel. Derfor har jeg hele tiden vist deg miskunn. Enda en gang vil jeg bygge deg opp, så du blir bygd opp igjen. Enda en gang skal du pynte deg, ta håndtrommene og gå ut i latter og dans. Enda en gang skal du plante vinmarker på fjellene i Samaria. Og de som har plantet skal selv ta dem i bruk. Ja, det kommer en dag da vaktmenn skal rope på Efraimfjellet, kom, la oss dra opp til Sion, til Herren vår Gud. Slik lyder Herrens ord. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes i det 21. kapittel. Da de var ferdige med måltidet, sier Jesus til Simon Peter, «Simon, sønn av Johannes, elsker du meg mer enn disse?» Han svarte, «Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær.» Jesus sier til ham, «Fø lammene mine.» Igjen, for annen gang, sier han, Simon, sønn av Johannes, elsker du meg? Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær, svarte Peter. Jesus sier, vær gjeter for sauene mine. Så sier han for tredje gang, Simon, sønn av Johannes, har du meg kjær? Peter ble bedrøvet over at Jesus for tredje gang spurte om han hadde ham kjær, og han sa, Herre, du vet alt. Du vet at jeg har deg kjær. Jesus sier til ham, «Fø sauene mine!» «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, da du var ung, bandt du belte om deg og gikk dit du selv ville. Men når du blir gammel, skal du streke ut hendene dine, og en annen vil binde belte om deg og føre deg dit du ikke vil.» Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle ære Gud med. Da han hadde sagt dette, sa han til Peter, «Følg meg!» Slik lyder det hellige evangelium. I dagens prekentekst så møter vi Jesus og Peter. Det er gått noen dager siden den skjebnesvangre natta, da Peter fornekta Jesus. Det er et øyeblikk som sikkert har brent seg fast hos ham. Det øyeblikket som vi leser om hos Lukas, da Jesus snudde seg og så han inn i øynene, og han plutselig skjønte at han hadde sviktet. Han som hadde gått så høyt ut og lovet at han ikke skulle svikte. Ja, han hadde til og med sagt at han var villig til å dø
for Jesus. Og så sviktet han. Og så kom Jesu lidelse og død. For Peter var det sikkert nesten ikke til å holde ut. At den han sviktet ikke var mer. Og så vendepunktet. Nyheten om oppstandelsen. At Jesus var stått opp igjen fra de døde. At han levde igjen. Sikkert ikke så lett å tro, men han hadde jo sett så mye sammen med Jesus. Og han fikk også møte den oppstandne Jesus. Og så gjette at tanken på sviket hans fortsatt satt dypt. Var det mulig å gjenopprette det som hadde vært? Var det mulig å begynne på nytt? Han lengta etter den relasjonen igjen. Blikket fra Jesus som fortalte at han var god nok. Ordene som bygde opp. I Jesu nærvær, der han bare kunne være og kjenne at det å være der var nok. Vite at Jesus forsto. Kanskje holdt han seg litt på avstand denne dagen. Lot de andre gå foran. Men etter måltidet, så ser Jesus på han. Og så sier Jesus, «Simon, sønn av Johannes, elsker du meg mer enn disse?» Han spør Peter om han er den viktigste. Og på mange måter så er han tilbake til utgangspunktet. Jesus kaller han Simon. Hvor er det blitt av Peter, klippen og lederen? Nå er det bare Simon. Som om det er den han var før han møtte Jesus. Det er Simon og Jesus der på stranda. Og det er nå det gjelder. Like mange ganger som han svikter, så får han spørsmålet fra Jesus. Elsker du meg? Tre ganger spør Jesus, elsker du meg? Og tre ganger så svarer Peter, ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær. Og tre ganger så får Peter oppdraget. Fø lammene mine. Vær gjeter for sauene mine. Fø sauene mine. Jesus spør ikke etter hva han kan, eller hva han husker av alt det han lærte de tre årene som han var disippel. Han sender han ikke ut på en testreise, der han må vise hvordan han nå vil dele evangeliet. Men Jesus går til kjernen. Elsker du meg? Det er det sentrale spørsmålet. Elsker du meg? Spør Jesus Peter. Han spør til og med om han elsker han mer enn disse, altså mer enn disiplene, om Jesus var viktigere for han enn disiplene og vennene hans. Elsker du meg? Det er et spørsmål til oss også. Kanskje høres litt klissete og kleint ut, men det er et viktig spørsmål. Og det er et spørsmål som ikke først og fremst handler om en følelse, men som handler om et valg og en prioritering. I Matteus 22 så får Jesus spørsmål om hva som er det største budet. Og da svarer Jesus dette. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din forstand. Å elske Gud handler ikke bare om hjertet. Men det handler om sjela og forstanden også. Det handler om valg og prioritering. Men ikke minst så handler det om relasjon. Jesus kom for å gjenopprette relasjonen mellom hver enkelt av oss og Gud. Og nettopp gjenopprettelse av relasjon er det som skjer i dialogen med Peter. Og kanskje visste Jesus allerede etter første svaret at denne gangen så mente Peter alvor. Kanskje så han det i Peters blikk.
Kanskje så han noe sånn som at jeg falt, Jesus, men nå har jeg reist meg igjen. Og jeg skal ikke falle en gang til. I Lukas 7 leser vi om tilgivelse og kjærlighet. Der står den kjente setningen, den som har fått tilgitt mye, elsker mye. Vi leser om kvinner som levde et syndefullt liv. Om hvordan hun viser Jesus sin kjærlighet ved å vaske føttene hans med tårene sine, tørke de med håret sitt og salve de med den fine salva fra en alabastkrukke. Om henne er det Jesus sier, hun har fått sine mange synder tilgitt, derfor viser hun så stor kjærlighet. Det kan være en sammenheng mellom å bli tilgitt og vise kjærlighet. Og det ser vi hos Peter også. Tilgivelsen ligger i Peters svar, at han elsker. Og så vet vi at han ikke svikter Jesus igjen. I dag så inviteres vi til å møte Jesu blikk. Vi har alle lidd nederlag på forskjellig vis. Problemet er ikke hva vi har gjort. Problemet er hva vi gjør med det vi har gjort. For Peter så var problemet så lenge han holdt seg unna Jesus. Da var nederlaget et problem. Men da han møtte blikket, så tok Jesus imot ham og møtte han med kjærlighet og tilgivelse. Akkurat det samme vil han gjøre med oss. Han tar bort skyld. Og tilgivelsen er så sterk at den sletter ut all synd. For Peter så ble nederlaget til en styrke. Han svikta aldri Jesus igjen. Han reiste seg og ble stående. Og han utholdt mye for Jesus. Sviket gjorde han sterk. Og nederlaget ble til styrke fordi han brakte det til Jesus. Og Jesus ga han en ny sjanse. I dag inviteres vi til å møte Jesu blikk. Hans blikk med tilgivelse og kjærlighet. Han som spør, elsker du meg? Og så kan vi komme sånn som vi er. Og så tar Jesus imot oss. Og så gir Jesus oss retning på livet. Jesus svar til Peter var, følg meg. Og så inviteres vi til å følge Jesu eksempel. Til å tilgi andre. Og til å tjene andre. Og til å bringe ordet om Jesus til andre. Gjennom våre ord og gjerninger. Jesus spør, elsker du meg? Og invitere oss til å følge han. La oss be. Takk, Jesus, for at du tar imot oss. Takk for at vi kan møte ditt blikk. Og du inviterer oss til å følge etter deg. I Jesu navn. Amen. La oss bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse,
legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Da skal vi vende oss til Gud i bønn. Og i dag så skal vi bruke et nytt bønnesvar som vi skal begynne å bruke fast fra første pinsedag. La oss be. Herre Jesus Kristus, i dag priser vi deg som vår oppstandne Herre og frelser. Du som tilgir og gjenoppretter. Fyll hjertene våre med kjærlighet. Så vi som Peter kan følge deg og være vitne om din frelse. Vi ber for din kirke på jorden. La den bli fylt med kjærlighet og fellesskap. La ditt rike ha framgang blant alle folkeslag. Fyll hjem og skole med din ånd. Gi visdom til alle som har ansvar i samfunnet, og lær oss å arbeide til beste for hverandre. Gud, vi ber deg. Allmektige Gud, takk for at vi lever i et land med fred og frihet. Vi ber deg, gi fred på jorden, med frihet og rettferd for alle mennesker. Hjelp dem som styrer i ulike land til å finne fredelige løsninger. Vi ber for alle som rammet av koronakrisen, i vårt land og i resten av verden. Kom med din hjelp, og la oss lykkes i kampen mot sykdommen. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Hjelp oss alle til å fordele ressursene rettferdig og til å dele av vår overflod. Hjelp oss å forvalte naturens gaver til beste for hverandre. Vi ber for familien Colin i kirkeasyl.
Gi dem kraft og håp. Vi ber deg, la denne saken få en løsning, og la det skje fort, Herre. Gud, vi ber deg. Himmelske Far, vi ber for hver enkelt som søker deg. Takk for at vi kan komme til deg både i glede og i sorg. Du ser oss, og du kjenner oss. Du kjenner våre seire og våre nederlag. Herre, du reiser oss opp og sender oss ut. La din tilgivelse og din kjærlighet prege vår menighet og våre fellesskap. Gud, vi ber deg. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da er vi kommet fram til menighetens takkoffer, og i dag så skal vi få gi en gave til menighetens nye misjonsprosjekt. Dette er et misjonsprosjekt i Thailand, som handler om menighetsbygging og evangelisering. Og vi støtter prosjektet gjennom Nordmisjon. I Thailand så er under 1% av befolkningen kristne. Gjennom dette prosjektet så støtter vi lokale menighetsarbeidere, som sammen med misjonærer og volontører jobber med evangelisering og menighetsbygging. Du kan gi en gave på VIPS 66 23 70.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren la sitt ansikt lyse över dig och vara dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred.